Hei på deg, og velkommen til Gründerkanalen. I denne episoden skal du få møte en av de som kundene som jeg anser som noen av mine aller beste venner. Lars, når han er med meg eller familien, så er det som om vi har kjent hverandre i årevis. Men han kom inn på en workshop via Facebook, hvor ingen er lenger. Det der kundene mine finner meg. Lars fant meg gjennom en workshop for halvandet år siden, og siden så har vi hengt sammen. Det er nesten som å finne sin tvillingsjel. Og jeg må bare si det at denne episoden ble mye, mye lengre, og kanskje du må bare speede oss opp litt, for når vi møtes, så går nå skravla. Jeg hadde så lyst til at du skal høre Lars sin reise, fordi at han var... Når vi møtte hverandre, så var han blakk, og deprimert. Og likevel så valgte han å satse på sin reise. Og så er det som de fleste, det tar mye lengre tid enn vi trodde. Og jeg var også, Lars var en av de som jeg var overbevist bare skulle ta av med en gang, for han hadde absolutt alt det du trenger. Han torde å ta action når det var skummelt. Han trodde på seg selv og visste produktet sitt var bra og var veldig familiær med sosiale medier. Og det er noen av de ingrediensene jeg ser på, hvor lang tid blir det å ta deg og slå igjennom. For det er mange der ute. Og det er ikke sånn at du trenger tusenvis av følgere, ikke det hele tatt. Men det krever at du tar action også når du ikke føler for det. Og det hadde han. Og likevel så var det ting som lå under, som du skal høre, hvor det gikk i en depresjon som han snakket om. Og jeg vil at du skal ta med deg det, at hvis du er en av de som ting tar lengre tid, så det er ikke tull det jeg sier, at når du vokser, så vokser businessen din. For det er Lars et bevis på at ja, han gjorde de riktige tingene, men han var rett og slett sliten. Rett og slett sliten etter å ha stått på litt for lenge. Og nå det han hjelper sine drømmekunder er akkurat å ta dem gjennom denne prosessen som han har vært gjennom et halvandet år. Så møt en av mine aller beste venner, Lars, og bli inspirert av hans gründerreise. Lars, velkommen til Gründerkanalen! Hjertelig, så hyggelig å bli invitert. Yeah. Du, de som ikke kjenner deg, Lars, de skjønner kanskje hvis de er på YouTube at du er frisør, for du er på en frisørsalong. Mm. Men de som ikke ser deg på YouTube, del litt hvem du er og hva du gjør for noe. Jeg heter Lars, jeg jobber med hår, som sagt. Jeg har gjort det ganske lenge nå. Jeg elsker jobben min. Jeg har holdt kurs live veldig, veldig lenge. Jeg har en sånn tredelt business med... Jeg jobber bak stolen i salongen, jobber freelance, og så grinner jeg en online business under korona, under nedstengningen. Så det der jeg er i dag, og det jeg hjelper frisører, eller andre frisører med, det er å skape seg en karriere av det de anser som jobben sin. Så hva er den største utfordringen til frisører, spesielt da under covid? My God, du tenkte jo nytt, det er jo ikke mange frisører som gjør det, jeg begynner å tenke nytt. For man ser jo på det yrket som du har en saks og en kam, og så er det stort sett det. Men du får nå folk til å tenke litt annerledes, hva mener du med å skape seg en karriere? Veldig mange, ja, egentlig den største utfordringen, det er egentlig det at det er så mange muligheter i den bransjen, for det er så mange greiner du kan, og mange arenaer du kan jobbe med hår på. Og det som på en måte var my biggest mess, som på en måte ble min message, det var jo det å finne den måten du jobber best på. Så jeg var veldig sånn som, jeg gjorde alt mulig, jeg jobbet bak stolen, jeg var ute, og så sa jeg ja til absolutt alt. Alt var kult. Og samtidig så var selvtilliten min var veldig, veldig lav. Og det er noe jeg også opplever da, at det blir veldig hauset opp at det er så veldig mye muligheter, men du får ingen verktøy eller noe sånn, det er ingen karriereplan da, det er ikke noen plan på hvordan finner du ut av hva som på en måte er best for deg å jobbe. Og alt er veldig fritt. Og med veldig mye frihet så er det egentlig veldig mye ansvar. Så det jeg ser er den største utfordringen i det her, det er det at
man blir veldig mange sånne ja-mennesker, som i utgangspunktet er en bra ting, men det gjør at folk brenner seg ut, og så blir det veldig meningsløst. Fordi at når du sprer fokuset ditt, så blir det veldig lite til overs, egentlig. Og på grunn av det her igjen, da, så er det også det å finne seg en nisje eller et fokusområde som du da kan faktisk bygge og skape en inntekt og en lønn som du kan leve av. Så det mange frisører også ender opp med, det at de elsker faget sitt, men det jeg hører veldig mye av, er at jeg klarer ikke å skape meg lønn av det, Lars. Lønn er alt for dårlig, og det er for dårlig forhold. Og kanskje, kan hende at jeg kaster litt stein i glasshuset, men jeg opplever også at det kan være litt sånn, man tar litt offerrollen i stedet for å ta ansvar og ta styringen på det. Samtidig så ser jeg jo selv at det er veldig lett å på en måte bli litt sånn resignert, fordi at med så mye muligheter og egentlig ingen som guider deg til hva skal jeg gjøre og hvordan skal jeg gjøre det, så det er lett å havne i en sånn tralt hvor man bare spinner rundt sin egen kreativitet. Da. Så det er med mye muligheter så kan veldig mange bare bli passive egentlig, og så havner man i en sånn en rytme og en hverdag som kanskje mange ikke føler seg så fornøyd med da. Ja, for det må jo være krevende å stå, dere står jo hele dagen, altså ja. Det er jo en maratonjobb, og det er jo det som skjer at man blir utslitt etter noen år, så det å ha andre, men hvordan endte du da opp med i gründergjengen på ScaleUp, for at du skulle jo, egentlig du hadde jo nok kunder, ja. Du hadde egentlig nok kunder, ja, men det er jo, jeg har veldig behov for å være i vekst, og skal vi prøve å gjøre dette til en lang historie, veldig kortfattet, men jeg hadde en hovedsamarbeidspartner for noen år siden, og, som sto for ganske mye av årsinntekten min her. Hvis jeg har regnet det riktig, så var det vel en tredjedel. Og jeg trodde jeg hadde en vanntett kontrakt, men den ble brutt, rett og slett. Og jeg var nyseparert, jeg hadde akkurat kjøpt ut min kjære ex-samboer, så jeg var veldig, hadde skrapet kassa, for å si det sånn. Og da når det kontraktbruddet kom, så, og jeg regelrett mistet en tredjedel av årslønnen min, så var det et mildt sagt veldig hardt slag å få i trynet, som vi sier nordpå. Og samtidig så tvang det meg ut i en situasjon hvor jeg ble stående veldig, kun bak stolen, veldig statisk. Og det vet jeg av erfaring at for noen er det fantastisk, men jeg dør litt hver dag hvis jeg bare gjør det. Jeg elsker å gjøre det, men jeg har veldig behov for å bruke kreativiteten min på flere områder. Så jeg holdt på å bli skikkelig syk, og jeg kjente faktisk rett før nedstengningen at hvis jeg ikke gjør noe nå, så vet jeg ikke hvor lenge jeg klarer å holde det her. Og jeg føler virkelig at da nedstengningen av korona kom, så det var det beste som kunne skjedd meg, for da fikk jeg en skikkelig wake-up call. Og da var det på en måte, på veldig kort tid, så var det tredje smellen jeg gikk på, ikke sant? Først det samlivsbruddet, så det kontraktbruddet, og så mistet jeg inntekten igjen. Så det var så usikkert, og jeg var også i en situasjon hvor jeg leide meg inn i en annen salong, som også tok en veldig stor cut av det økonomiske overskuddet i bedriften min, for jeg har et lite firma selv, det hadde jeg også da, og jeg tenkte at sånn som jeg jobber nå, så ikke tjener det meg, jeg klarer ikke å generere nok cash, og det gjør meg ikke noe godt, det er snart at jeg kjenner at jeg misliker meg selv og jobben min, og det er ikke verdt det, og jeg kjente veldig på at enten så ender jeg på NAV, eller blir syk, eller så må jeg faktisk wake the fuck up og gjøre noe med det. Og det var startskuddet. Og plutselig så datt du inn i innboksen min. Er det ikke morsomt? Folk sier at de ikke er på Facebook, men de fleste finner meg på Facebook, selv om de ikke er på Facebook. Så da fikk vi veldig fort et forhold. Du er veldig flink til å rekke opp hånda og si bare, ok, give it to me. Veldig fremoverlent. Så hva tenker du har vært den største læringen du tar med deg? For nå har vi jobbet sammen i 1,5 år snart, eller er det 1 år? Ja, 1,5 år. 1,5 år, ja. Ja. Og det har gått utrolig fort. Ja, fantastisk. Jeg blir helt rørt når vi snakker om det.
Da er jeg på et helt annet sted nå i livet enn det jeg var for 18 måneder siden. Ja, og jeg ser det at den måten du nå tar, du har jo startet for deg selv, alt det bak deg nå er ditt. Ja. Du har startet helt for deg selv, du har startet trening av andre frisører, og årets influencer kanskje i bransjen, eller i hvert fall nominert. Ja. Ja. Og økonomisk så gjør du vel kanskje ditt beste år nå? Ja, det gjør jeg faktisk. Jeg har 128% økning i business. Det er helt freaking crazy, og jeg har fått mer å gjøre etter at jeg gikk solo. Og det er jo det første aha jeg fikk etter at jeg hadde begynt i lag, det er jo det at jeg har aldri hatt så mye å gjøre som nå, men jeg har aldri vært så lite stresset. Jeg har aldri hatt en sånn ro i meg. Og det hører jeg flere ganger, og hva tenker du er årsaken til det at du har mye å gjøre? Det er ikke det at det ikke er noe å gjøre, men du har den indre roen. Hva tror du det gjør det at du har nå den roen nå som før kanskje ville ha gjort deg? Jeg nettopp hørte at stress kan være positivt, men nå snakker vi om det som negativ stress, hvor du føler at man ikke strekker til kanskje. Ja, altså jeg føler ofte ordet stress kan jo være... I Norge i hvert fall, så kan det være veldig sånn, vi gir det veldig fort en negativ klang. Men det kan også være positivt, ikke sant? Hvis det er veldig mye, så skjer det mye gøy, og du må ta veldig kjappe avgjørelser, så kan det være veldig positivt. Og jeg tror jo egentlig også det at det stresset jeg fikk med å få, altså møte virkelig, altså livets konsekvenser ved å miste såpass mye inntekt som jeg gjorde over natta, det fikk egentlig... Altså, egentlig så er jeg bare glad for at det skjedde, fordi å selge noens annens merkevare, når jeg kan være det selv, og heller virkelig hjelp på den måten som jeg virkelig elsker å jobbe og hjelpe andre på. Det var et stress som var veldig bra for meg, for da tok jeg faktisk endelig og gikk for det jeg virkelig ville. Og det var jo å stå i meg selv. Jeg har jo tenkt på det her å ha et eget sted siden 2014, men jeg har liksom lullet meg inn i, ja, men jeg vil ta det litt senere, eller... Og jeg følte veldig det jeg hadde... Den sterkeste opplevelsen jeg hadde sånn som når jeg møtte deg den torsdagen der i april i 2020, det var jo, bortsett fra å si «Hello freaking Louie on a Thursday», det var jo det at jeg følte jeg har så like energi med det, så tenkte jeg «Oh my god, jeg møtte tvillingsjælen min på nettet, og hun sier akkurat det jeg tenker». Og det traff meg så hardt at jeg satt faktisk og lo og grein samtidig der, at jeg trodde ikke meg selv. Så det med stress også, at det kan faktisk det å få litt fart på ræva si, kan være positivt. Ja. Og det å tørre å ta avgjørelser, og også ikke gå så mange runder med å ta en avgjørelse, enten ja eller nei, ja, det kan være en dårlig avgjørelse, men det finner vi jo fort ut da, ikke sant? Og du snakker mitt språk, Lars. Ja. Du går nettopp i en avgjørelse hvor det bare selger leiligheter og flytter og begynner å bo i Frankrike og USA igjen. Ja. Og hele meg er sånn bare, what, nå har du akkurat landet her og fått leilighet. Er det ikke på til? Altså, jeg kjenner den vanlige hverdagen kommer inn, hvor folk sier bare, hva er din faste adresse? Og jeg bare, har ikke noen faste adresse. Og så sier de, ja, når du blir litt mer voksen, så klarer du. Så jeg føler det at jeg vet ikke om dette er den riktige avgjørelsen, men jeg finner fort ut av det, og da kan jeg gjøre noe med det. Ja. Men det er jo helt utrolig. Både du og June, som også er frisør, så gjør det beste året, når det egentlig er covid og den bransjen som faktisk fikk det ekstremt tøff. Og likevel så gjør dere det. Vi snakker om det at det er mindset-trening, men hva tenker du er grunn? Hvilke mindset er det du har endret som gjør det at du nå gjør det så bra, og egentlig har det så bra? For jeg tror vel det jeg merker mest på deg, Lars, er jo det at du har det bra nå. For når vi møttes, så var det ikke det samme. Nei. Ikke det hele tatt. Og jeg var jo ikke i en situasjon som var gunstig for meg. Jeg kjente jo at jeg jobbet på en helt feil måte. For jeg var ikke i tvil om at hår var det jeg skulle jobbe med, men måten jeg jobbet med det på, og det jeg opplevde, det var det at når jeg møtte deg, jeg bare torde å være dønn ærlig med meg selv, rett og slett.
Og Hva det tror betyr jeg det var, egentlig, da? det Hvordan? er faktisk, det er jo, ok, funker dette for meg, eller gjør det ikke det? Ok, hvis jeg Ok. ikke gjør det, og 100% ansvarlighet, det, jeg har alltid trodd på det. Det var bare så mye lettere å forholde seg til det, fordi du er så god på å konkretisere ting. Ikke sant? Det er jo, jeg har jo litt utfordring med å finne ordene for det jeg egentlig føler og opplever. Men det der med å ta 100% ansvar, også for din egen lykke og fremtid, da, det var det jeg gjorde og begynte å gjøre. Rett og slett. Så jeg torde å være så ærlig med meg selv at jeg kjente det at jeg må faktisk gå helt solo, for ellers så får jeg det ikke sånn som jeg vil. Og jeg opplevde jo også at jeg følte at jeg måtte komme ut og skape på nytt en gang nummer to. Fordi at det var, å gjøre hår- og frisørbransjen, det er en veldig sosial bransje. De fleste som kjenner meg vil jo si at jeg er veldig sosial av meg. Og de fleste de var veldig sånn, skal du være helt for deg selv? Det var det største sjokket. Og jeg var nesten litt flau over det, fordi at det jeg for første gang gjorde, det var å si det at jeg er nødt til å ha en helt annen jobbsituasjon for at dette skal funke for meg. Så nå er jeg nødt til å ta et standpunkt i forhold til det å stå for det. Så det er også det der å møte seg selv på det som er litt, som jeg opplevde som litt flaut egentlig. Jeg har ikke skjønt helt hvorfor jeg egentlig gjorde det. Nei, for meg er det sånn at wow! Ja. Men det er jo sant som du sier at de fleste liker å ha kollegaer. Nå er du egentlig, det er deg og kunden, punktum. Ja. Mm. Ja. Men nei, ikke sant, det var jo det som var... Men innlømmer når jeg er på salongen til deg, så føler jeg det er luksus. Jeg føler meg litt som en kjendis som får sitte der i stolen og bare ha hele din oppmerksomhet og kaffe. Og, ja, jeg tror det er sånn det føles å være litt, sånn det, litt Oprah, rett og slett. Så jeg elsker det. Jeg var veldig spent på hvordan det kom til å lande hos de som går. Sånn, fordi jeg elsker mennesker, jeg synes det er så interessant å jobbe med det. Og jeg har jo de som har mye energi, sånn som du og meg, og de som også liker at det er veldig sånn stille og rolig. Og det jeg ble veldig overrasket over, det var jo det at de som var sånn hipp og kul og hele tiden ville ha litt sånn pumping beat, det var jo faktisk de som bare, kan ikke vi bare ha det helt stille? Så jeg opplever det at, altså det at jeg torde bare jobbe veldig annerledes. I Norge er det veldig annerledes. I New York er det veldig vanlig å ha en sånn, for folk som er veldig etablert i HR-bransjen, å ha et eget studio. Men i Norge da, så satt de veldig pris på det. Og jeg opplever jo at grunnen til at tallene mine øker, både som i forhold til sånn som de som kommer til meg for å få tjenester her, men også i forhold til det jeg selger på kurset, jeg har det bra, så den energien, ikke sant? Du blir som en magnet, og det får jeg høre så ofte nå, at jeg rødmer nesten jeg stiger det. Men jeg hører folk si at du gløder, Lars. Jeg har aldri hørt det før i livet. Men du gjør det, det er virkelig, du gjør det. Og jeg tror jo det at det er fordi at du har en helt annen selvtillit enn det. Jeg kan kutte det her hvis det blir for privat, men sånn som jeg opplevde det, sånn som jeg opplevde det, var at når vi begynte å jobbe i lag, så på grunn av de tingene som hadde skjedd, så var du blitt litt offer. Ja. Og det er fordi, var standardsetningen, ja, men du skjønner ikke, partneren min, og de svikta meg, og mens nå er det bare sånn, jeg skulle lære noe, og det var min reise, og det ligger på deg, i stedet for å legge det over på andre. Og jeg tror jo at når man tar ansvaret på alle mulige plan, så har man en helt annen kontroll over livet sitt. Mm. Absolutt, og det er jo, ja, og det er, altså det er helt utrolig at det bare var et mindset. Ja, men det er det jeg synes er så herlig. Folk tror de må jobbe så hardt for denne her, men du blir god på salg, du blir god på selvtillit, du bygger jo opp kundene dine, du driver jo med coaching når du har, du coacher til og med meg, ikke sant? Det er jo sånn at vi bytter jo på å være coachen for hverandre, men det skjedde ikke i starten, da holdt du igjen hele tiden hvem du egentlig var, og du stolte ikke på deg. Jeg følte det at i starten når vi var i lag, så satt du meg her og deg der. Mens nå så er det, leker vi oss. Ja. Nå er du populær, så jeg skal vente litt. Du er begynt å selge billetter til og med. Det er mange businesser du har.
Men, det, men point var vel egentlig det at jeg syns du nå tar mer ansvaret for din egen reise og andres reise, og så setter du foten ned på det som ikke er ditt lenger. Ja. Jeg har fått et helt annet eierskap til mitt eget liv og hverdag, egentlig. Og det jeg også lærer bort i det kurset, fordi det er ofte så Ja, det er jo, og egentlig så er det dette som er største utfordringa til mange frisører, det er at de tar ikke nok egenkontroll eller styring. De tar ikke nok ansvar eller eierskap til sin egen sånn situasjon. Og da blir det ofte at man ender opp på den offerbiten, da. Jeg tror ikke man blir fornøyd uansett Og på jeg tror den ikke man ser når man er offer sjøl. Jeg tror offer er sånn stygt ord i Norge. At det er liksom ja. sånn at du må være banka og ikke ha en mening. Men ofte så er det Før jeg og Henrik gikk fra hverandre, så var ikke jeg klar over at jeg var offer. I ettertid ser jeg jo veldig hvor offer jeg egentlig var. Ja. At jeg dreiv og blama alle andre enn min egen greie. Så Og da snakker jeg jo om akkurat det samme som meg. Du må ta kontroll over livet ditt og ta ansvar. Og så jeg ikke at jeg var et offer i livet mitt på det området. For du kan jo være offer på ett område og ha full kontroll på andre, hvor du tar eierskap til livet ditt. Så det går vel i bølger òg, det der, tror jeg. Ja, altså, det er ikke så lett også, det der å se seg selv, og det der selvinnsikt. Altså, hva er det for noe? Jeg tror ikke det er noen som kan klare å se seg Jeg tror sjøl. ikke det er noen som har selvinnsikt. Jeg tror faktisk det er noe vi må jobbe med hele livet. Og Ja. etterpåklokskap er jo alltid det beste og enkleste. Men jeg tror det der som du har vært så god på å drille meg på, det der å våge å evaluere seg sjøl og være ærlig, ikke sant, og knytte opp mot den ansvarligheten overfor seg sjøl, at når du tør å være såpass ærlig og tar det ansvaret og se bakover, ok, de avgjørelsene der var kanskje ikke det beste, eller jeg burde gjort noe annerledes, eller ok, så lærer vi av det, og så går vi videre. Og da får du egentlig mye mer fart og progresjon. Men hvis du hele tida skylder på andre Eller ikke det, sette deg ned en gang og reflektere. Det var min største tabbe. Altså, det jeg lærte ut av at de to gangene jeg gikk på smell, jeg liker ikke ordet å gå på smell, de to gangene jeg ble sykemeldt fordi at jeg har overvurdert tida mi og tatt for mye på meg, og så sa helsa mi stopp en hal. De to gangene der så jeg så ikke at jeg gikk tom for energi. Altså, jeg hadde ingen evalueringsrutiner. Nå evaluerer jeg energien min hver eneste dag. Så denne uka, for eksempel, så har jeg vært til akupunktør, jeg har vært til kiropraktor to ganger, jeg har vært til psykologen min, jeg har vært til hun som smører meg inn i olje, jeg skal til frisøren. Altså, det er ikke én dag uten selvpleie. Fordi at etter covid så har energien min vært på fire hver eneste dag, og noen dager på én og to istedenfor åtte, ni og ti. Og det for meg er en alarm. Og det er jo det jeg og du snakker om òg, at du hele tida måler energien din, så du vet når du er på feil spor etter noen få dager, istedenfor som tidligere. Det tok meg 369 dager før jeg skjønte noe. Hvilken annen rutine er det du har som du har satt på plass i livet ditt for å gløde? Hva er dine Ja, ikke glødetips, sant? Lars? Nei, jeg minner meg altså sånn takknemlighet. Og fordi før så var jeg veldig sånn at jeg fokuserte veldig mye på alt jeg ikke hadde, eller ikke oppnådd, eller ikke kommet i mål med, eller altså alle de der, og jeg har ikke fått til det, og jeg Jeg hadde ligger bak så skjema, tingene. Ja. Ja. Og da får det er det du får også. Men det der og det kjenner jeg også på. Jeg skal ha en coaching med gjengen min på søndag. Ja. Jeg er så takknemlig for det. Og jeg lærer så mye om drømmekunden fordi at de har valgt meg, jeg får lov å jobbe med dem. Det er en magisk reise. Og jeg får helt ståpels når jeg skal fortelle det her. Men det som er så utrolig kult, jeg sa jo til deg også det første året vi jobba sammen, at jeg følte meg jo gal fordi jeg hadde ingen resultater, men jeg hadde så tro på det jeg har følt på så lenge. Og jeg var på en sånn prisutdeling som heter Årets frisør nå på lørdagen, som var Og da kom det en gjeng som jobba med faglig utvikling i et svært frisørkonsern i Norge.
Og jeg har sett dem, men jeg visste ikke helt hvor det var de holdt på, liksom. Så kommer de bort til meg, og så presenterer de seg, og så bare... Og så sa de at vi synes det er så utrolig interessant det du snakker om i sosiale medier, og at du virkelig tør å faktisk snakke om de utfordringene. Og jeg fikk så mye tilbakemelding på det jeg liksom har formidlet, det du har hjulpet meg til å formidle så mye skarpere, at jeg tenkte at my god, det er faktisk helt freaking amazing. Så det, jeg tror også det der å stole på seg selv, og så høre litt innover, at det også er... Men hvordan, det er veldig coaching-ord, litt innover, men ja. Hvordan gjør man det, Lars? Hvordan gjør man det? Hvordan gjør du det? Ja, veldig ofte når man blir usikker, så det er jo bare min erfaring. Ja, jeg vil gjerne høre hvordan du lytter innover. Veldig, så søker jeg alltid råd hos mange andre. Men så tenker jeg at mormoren min jo sa noe for mange år siden, at noen ganger så skal man sette skylapper på ørene, og så skal du lytte etter dine egne tanker. Hva er det egentlig du føler rundt det du føler? Ikke sant? Og det går jo igjen på å være ærlig med seg selv på hvorfor funker ikke dette for meg? Eller på hvilken måte kan jeg gjøre dette sånn at jeg kan leve med det? Eller hvordan kan jeg skape en hverdag som jeg elsker, framfor at jeg bare helst vil ha helg med en gang? Så jeg tror det der altså, å være litt ærlig med behovene sine, og hva er det som gir det meg noe, eller gjør det stikk motsatte, ikke sant? Det tror jeg også har vært en av mine store aha, at jeg begynte å etter hver eneste dag spørre meg selv, hva ga energi, og hvor ga jeg bort energi? Ja. For det er jo det handler om, og du har jo skapt en hverdag som du ikke vet noen andre har gjort, annet enn i New York, og det tror jeg også derfor er at du har sånn gjenkjennelse i hverandre, at vi føler oss kanskje ikke helt tilpass med de reglene som egentlig er der ute, som vi ikke engang visste var der ute. Som ikke nedskrevet noen plasser. En av de tingene som jeg opplever, så det var det, ja, nå når du selger grisk, hva er din faste bosted? Bare, jeg skal ikke ha et fast bosted det neste året, bare, det er uhørt. Det går liksom ikke annet hvis du ikke skal bo på en seilbåt, det skjønner jeg. Ja, skal du på en båttur da? Jeg bare, I'd rather die på en båttur. Jeg skal rett og slett ikke ha et fast bosted. Jeg har sett tingene, jeg får lov til å låne i rommet til Henrik på hytta, og sette alle tingene mine, og så blir jeg bare å bo rundt omkring. Men det er liksom det du gjør også, Lars. Du har skapet den hverdag som ikke de andre har gjort, og da er det ofte at man får litt sånn, er det lov? Jeg tror, altså sånn, amerikanerne sier veldig mye smart. Og jeg tenker litt sånn så denne sayingen om at the home is where the heart is. Altså det er liksom noe med hvor det er det du har hjertet ditt. Og jeg tror at når du er liksom aligned, eller når du jobber herifra, så faller alt det andre på plass. Du føler deg hjemme med det du skaper deg, eller der du velger å dra til. Så jeg tror ofte så det merker også med å være i en kreativ bransje, og det var jo også noe som har vært, det har gitt meg personlige utfordringer også. Fordi jeg hadde jo, mamma syntes det var veldig skummelt at jeg skulle velge meg en veldig kreativ karriere, og også jobbe med HR. Hun kom fra en plass hvor det var ikke noe særlig vel ansett å være frisør eller jobbe i salong. Og det var jo veldig sant i den bygden der, på 60-tallet, at de jenter som begynte i salongen, det var jo gjerne de som kanskje ble gravid litt for tida, og som hadde behov for å ha en plass de kunne tjene litt ekstra penger til husholdningen, ikke så langt unna hjemmefra. Så klart at hennes mindset rundt det at jeg skulle bli frisør og jobb, det var veldig sånn, hadde ikke sett noen klare å overleve, eller? For de jentene, de hadde jo en mann, ikke sant? Og nordpå, så det å jobbe med, i hvert fall da, på starten av 2000-tallet, det var ikke så kult, liksom. Og det opplever jeg faktisk fortsatt i dag, hvis jeg snakker med, vi kaller det nye talenter, de som kommer inn i bransjen, som kanskje ikke har veldig mange år med erfaring, at også der så er det foreldre som tviler på at dette egentlig er en levevei. Men du kan leve veldig godt på HR, men du må gjøre de riktige tingene. Det er veldig, veldig viktig. For det er veldig mange frisører som jobber på en helt feil måte, som de sliter seg ut, de brenner seg ut. Også, vi er veldig mange av oss er veldig oppdratt til å si ja, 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 ja.
Og hvis du gjør det i den bransjen her, så ja, du kan vinne mye på det, men du kan faktisk brenne deg ut for life også. Så det er ikke helt riktig alltid det der å være selvutslettende på en måte, og være så positiv og si absolutt ja til alt, for det er det ikke noe igjen. Men det er noe med å finne ut da, hva er riktig for meg å bruke tiden min og energien på, og hva kan jeg si nei til? Og det også er jo noe som har vært en kjempe aha etter jeg møtte deg, at du må ikke si ja til alt. Du skal ikke si ja til alt og alt. Du kan ikke være overalt til enhver tid. Men du må gjøre det som er det riktige neste steget for deg på din vei. Og jeg tror det er også en av de største læringene du virkelig har både lært og vist meg da. Og det vil jeg si at i starten så kunne, for du har gjort håret mitt mange ganger, men jeg visste av og til at jeg spør i siste liten, og du vil si ja til meg. Så i starten så sa du ja, og så tok du for mye på deg, og så ble du sliten. Mens nå tør jeg, så jeg slutter å spørre deg, for jeg vil ikke pushe deg. Mens nå vet jeg det at hvis du ikke har anledning, så kan jeg stole på at du sier nei. Ja. Og det er jo en mye mer trygghet for meg også, at jeg faktisk kan spørre deg uten at jeg føler det at jeg er en belastning, hvis du skjønner. Ja, absolutt. Og det er jo det som er litt sånn skummelt med å bli et ja-menneske, det at folk blir redd for å plage deg også, ikke sant? Fordi i begynnelsen så var det, for at jeg så deg, du burde vært på lading nå. Ja. Det var ikke mye gløding, det var bare sånn, oh my god, nå er jeg Lars sliten. Jeg var grå. Det var så morsomt, jeg hadde en veldig sånn, en kjær følger på Instagram, som plutselig bare sendt en story fra i fjor. Jeg vet ikke hvordan hun hadde lagret den, eller... Men anyways, og da bare, ok, det er to forskjellige Lars, liksom. Det er det. Det ser ut som at jeg hadde fått kirurgi eller et eller annet. Ja, og det, men det er det, når du stråler, og jeg tenker det at du jobber fremdeles mye, kanskje litt for mye, etter coachen sin anbefaling. Så hva er planen din? Jeg ser jo det at du trives med det du gjør, så hva er planen din for vekst, men også lading, Lars? Det er så kult at du spør om det, fordi jeg har faktisk funnet ut at jeg har kommet til en ny milepæl. Det ene er at jeg har blitt flinkere til å ta fri. Jeg skal ha langhelg nå for familie på besøk. Det gleder meg skikkelig til. Og nå tar jeg fri med god samvittighet. Og nå har jeg planlagt å jobbe og ordne på forhånd, sånn at jeg kan ta fri og ta langhelg. Og så er nesten milepælen av det som er der jeg er i på en måte et type veiskille. Det er, sånn som du sa også, at når du begynner å øke i omsetning og sånn, så må du på et punkt må du begynne å spørre deg selv, når skal jeg ansette noen? Og da er det jeg må finne ut av nå, det er hva skal jeg sette bort? Sånn at jeg kan bruke mer energi på det som skaper verdi for drømmekunden min, og sånn at jeg jobber smartere. Ja. Ikke hardere. Ja. Så det som har vært viktig for meg nå, det er å på en måte komme til et nivå hvor jeg har et overblikk, og så kan jeg se hva skal jeg... Jeg skal ikke plage deg med det nå, men jeg tenkte at det skal faktisk være neste tema for når du tar en prat. Ja. Men det er hva skal jeg begynne å sette ut nå, fordi at jeg må begynne å sette bort noe. Ja, og det er jo et luksusproblem. Altså, det er absolutt, og jeg visste jo at den dagen her kom til å komme. Ja, for du sa det når du kom der bare, men før jeg avslutter Lars, må jeg bare spørre deg. Kassa var skrapet. Du hadde ingenting, og likevel investerte du i meg, og i ScaleUp, og i Mastermind, allikevel investerte du. Hvordan tør man det når, en, du hadde ikke penger, to, covid var der, så det skapet enorm usikkerhet rundt økonomien, som allerede var nede. Hva gjorde at du torde faktisk å investere i deg selv på et tidspunkt hvor det ikke var så bra? To ting. Jeg var kommet til en grense hvor jeg kjente det at hvis det går lengre nå, så går det ut til stupet. Det er veldig farlig. Ut til stupet, hva betyr det? Altså, det var langtidssykemeldt, eller okay. Altså, det var... Ja. Jeg hadde så mye aggresjon, jeg kjente ikke meg selv igjen. Jeg var en sånn tikkende bombe. Jeg grein når jeg kom hjem, jeg hadde ikke energi, jeg var veldig sur. Jeg gikk bare og skar tenner på jobb. Det er så vanskelig for å forestille meg deg, ja, aggressiv. Jeg går på å trykke ned, og så det kan funke på overflate, men... Inni deg.
Jeg blir, det har jeg, jeg har jo delt med deg før at jeg har vært på veldig mørke steder i livet mitt tidligere, og jeg blir så rørt når jeg deler det. Og det er litt tøft å snakke om, men det er ikke noe som er farlig å snakke om. Det er bare det at jeg er så takknemlig for at jeg kommer ut av det. Men jeg skulle ikke tilbake der. Jeg har vært så deppa at jeg har vært på grensa til suicidal, og håret faktisk datt av meg. Og det er ikke en overdrivelse. Det er, du kan bare ringe og spørre mor mi. Det var veldig svart. Det var veldig svart. Jeg skal ikke tilbake dit. Så jeg visste at det er ikke aktuelt engang. Og så bare hadde jeg så trua på at jeg skal gjøre en forskjell. Jeg hadde bare så stein trua på det. Mm. Og derfor så tenkte jeg at jeg fortjener å gi meg selv den sjansen. Fordi at å rygge bakover, det er ikke et alternativ. Jeg vet at det, jeg vil ikke være et offer, jeg skal fremover. Så det var de to tingene som gjorde det at jeg investerte i meg selv. Og at jeg kjente på at jeg fortjener å gjøre det. Og det gjør det. Det jeg er veldig god på, er å se potensialet til folk, og jeg visste det at du skulle ta. Det tok litt lengre tid enn både jeg og du trodde, for å være helt ærlig, ikke sant? Ja. Kanskje du gir noen trøstende ord til de som står der og vet at det her tok litt lengre tid, for til deg, vi trodde det skulle ta til 6 måneder, så tok det 18, så det er jo ikke lang tid, men allikevel så er det mange som står der og bare, det her tar lengre tid enn jeg trodde. Du er jo et halvt år foran meg, jeg brukte 2 år, så du brukte bare 18 måneder, så hva kan vi si til de som bare tenker, oh my god, jeg føler jeg henger etter, dette går ikke, jeg vet ikke hva jeg skal gjøre, for du sto i det også når resultatene venter på seg, når du strevde med drømmekunden. Og altså det viktigste, og det er jo, igjen, du er jo coachen min, så det, jeg har lært så mye av deg, men du er alltid der du skal være. Og når du møter på nedtura, så er det er for å lære deg noe av deg. Så finn roa og tryggheten i at det du opplever på i det stadiet der, og det nivået, hvis vi kan kalle det, bare være trygg på at det er der, du er der fordi at det er neste steget på veien, og vær takknemlig for utfordringene du får, og jeg er så glad for at jeg har, altså de utfordringene jeg har hatt, at jeg har gått igjennom det, for det er derfor jeg sitter her i dag. Og altså, hadde du spurt meg om det her for et års tid, eller så du klarer at de kommer til å sitte og snakke om 12 måneder hvor du har ditt eget sted og hele den greia der. Jeg hadde sagt at grunnen må du slutte, men jeg har vokst på de erfaringene, og derfor så tør jeg sitte med et enda større ansvar overfor meg selv, men også fordi jeg skal hjelpe. Men jeg er så trygg på det fordi jeg har gått alle de trinnene da. Så det er på en måte en sånn en luksus ved å høste erfaringer, og også det å stå i de utfordringene. Det at du blir så mye mer rustet til å håndtere de senere. Og det er jo det du gjør nå, Lars. Du hjelper jo akkurat de frisørene som står der du var for 18 måneder siden. Så guider du dem gjennom prosessen med erfaringen din. Det er jo det du selger. Du selger jo erfaringen din. Helt riktig. Og det er så hyggelig å høre de tilbakemeldingene jeg har fått opp, at dette funker faktisk også. Det er helt utrolig. Og så det er jo også, jeg synes det er, jeg blir litt satt ut på en positiv måte når mennesker som jobber med svære, tunge konsern som omsett for nesten for flere titalls millioner kommer å si at, vet du hva, det du snakker om, det er absolutt det vi egentlig trenger. Og det er sånn, ja, gåsehud igjen da, det der å tørre å lytte til det du erfarer, altså lytt til deg selv. Du trenger ikke et tilkurs, du trenger å komme deg ut og markedsføre erfaringen din, for det er jo egentlig det jeg gjør. Ja, og det er det kundene dine egentlig gjør, og man velger jo frisør, for man liker det, og elsker det. Altså, for meg er det selvpleie nummer én, det vet du jo. Og jeg tenker, når jeg ikke har motivasjon, eller jeg kjenner på at dagen ikke er, ja, det er en litt mer grå dag, så minner meg selv på det du har sagt, det at hvordan, altså,
Tenk på alle de som egentlig trenger deg, og hvor ego skal du være, på en måte. Jeg er litt streng innimellom her, da. Ja, men jeg liker det. Ja. Men samtidig, det er lov å ha en nederdag, men, ja. Men ikke dyrk det. Ikke bygg hus i dalen. Ikke bygg deg hus den i dalen. Altså, men det er en av de tingene som har hjulpet meg og deg, Lars, er jo akkurat det her om at motivasjon er ikke noe man har, det er noe vi må ta ansvar for å skape, ja. Og det ser jeg jo du gjør hver eneste dag, for du er ok med å ha nederdager, så altså plutselig så skaper du den nye motivasjonen, blant annet med å tenke, fokusere på drømmekundene dine. Ja. Ja. Og det vil jeg også bare si med, nå når jeg har muligheten til det, vær nær drømmekunden din, fordi at det er, og det er du også veldig god på, og det også tok en stund for at jeg fant ut, hvordan kan jeg være nær dem? Og det er veldig mange som lurer på om, ja, blir du ikke ensom når du er her alene? Men jeg har sosiale medier, ja. Og det er utrolig hva de forteller deg når de blir trygge på deg, og når du har fått bygd deg like kjenner og stole på faktoren, som vi på en måte, som vi også, det er det vi bygger oss med markedsføringen med sosiale medier, så vil de dele med deg så lenge at de skjønner at du spør ifra et godt hjerte. Så det å være nær drømmekunden din, det hjelper deg med posta, alt du skal skrive, hvordan du bygger kurset, altså alt det som skal inn i den pakken der, det har vært en kjempe aha for meg å være nær dem, og tenke sånn, hvordan kan jeg hjelpe dem, og hvem skal jeg hjelpe i dag? Tusen takk. Har du et siste råd til gründere som sitter på gjerdet og tenker, jeg er ikke helt sikker på om jeg tør det her? Jeg har veldig mange som følger meg som sier bare, Gry, jeg har så lyst til å starte for meg selv, men vet ikke om jeg tør. Hva er ditt råd til de som sitter på hjørnet? Jeg anbefaler å bare gjøre det, fordi du kommer ikke til å angre. Det eneste er at du finner, hvis du finner ut at det ikke er for deg, så har du den tryggheten på at da fant jeg ut av det. Og mest sannsynlig så kommer du bare til å si, Hello freaking Luja on a Thursday. Og så er du så glad for at du gjorde det. Og jeg kan ikke si noe annet enn at jeg er så glad at jeg investerte i meg selv. Virkelig. For det har forandret livet mitt. Og det sier venner og familie rundt meg at du er en helt annen. Så det blir ikke bare bedre for deg, det blir bedre for alle de rundt deg også. Tusen takk, Lars, for du ville dele erfaringen din. Bare hyggelig. Takk for at jeg fikk komme. Det var altså Lars du fikk møte. Jeg håper du finner han på sosiale medier. Gå i shownotesene til podcasten og finn han opp. Han er en stor inspirasjonskilde til meg og så veldig mange andre. Så håper jeg det at du er supermotivert nå til å vite det at ting tar tid. Men hvis du jobber med deg selv, så vil også businessen din vokse. Innimellom så tar ting bare tid, men gi aldri opp. Det er vel det budskapet jeg vil at du skal sitte igjen med etter å møte min BFF Lars. Og har du ikke fått med deg, vi har workshop, grysending.no/workshop. Det var på en sånn workshop at Lars fant ut at han ville jobbe med seg selv og sin business. Og kanskje er det noe for deg også å lære deg. Den er gratis, du kan melde deg på med å gå på siden grysending.no/workshop. Så håper jeg uansett vi høres i neste uke, og hvis du elsker disse intervjuene, så ikke glem å fortelle deg det. Du finner dem, altså jeg tagger dem på sosiale medier, og så finner du dem også i show notes, så gå og følg Lars og del hvor mye du lærte av han. Det er jo det som er så herlig, det er at vi kan bruke vår historie og til å inspirere andre. Og jeg håper du er ferdig inspirert akkurat nå. Vi høres snart igjen.